har naboer som kan se på det jeg gjør. Jeg vil bare først beklage med å si at jeg er veldig, veldig dårlig til å laste opp i YouTube for tiden, og den siste tiden så har det vært en video i uka, og så vidt det. Det er ting i hverdagen min som tar opp tid, det er det. Det er vinter, og det har jo også noe å si. Det dreper motivasjonen min litt. Når jeg først setter meg ned for å skal begynne å lage en video, det er det jeg synes er gøy. Men det er alt det her styret før. Det med å komme opp med bra ideer, det med å sette opp et studio, det med å liksom, det er det som på en måte drainer meg litt for energi for tiden. Og selv om jeg føler meg fin i huet, så er jeg så trøtt hele tiden fordi at det er mørkt ute, og det er korona, det er ingenting å gjøre, og det er liksom sånn, ja, man går bare og surrer og... Men jeg vil bare si tusen hjertelig takk til alle som så min forrige video med Katrin. Altså, hun skrev til meg at hun ble så overrasket over hvor positive dere var, og det gjør vondt når hun sier det, fordi hun regnet med å få så mye dritt. Det er det hun er vant til, og det synes jeg er så forbannet trist. Så tusen hjertelig takk, dere er noen fine folk som er på den kanalen her, og det gjør meg veldig, veldig glad. Yes, den videoen her er jo ganske ettertraktet etter jeg la ut den første delen for et par måneder siden. Ting dere ikke tør å spørre mamma om, der kommer jeg inn her, mami. Så her kommer den i hvert fall, deres reserve, mamma, til tjeneste. Let's start. Her er det en som skriver at hun ikke tør å snakke med mammaen sin om sex. De er veldig åpne mot hverandre, men ikke alt hun bør vite. Og jeg føler den, frøken. Jeg og mamma, vi hadde også et veldig, veldig åpent og sterkt bånd. Vi delte alt fra frustrasjoner til følelser til everything. Men sex? Nei. Jeg flytta jo ut fra mamma da jeg var 14, og første gangen jeg hadde sex, da var jeg 15 med min daværende kjæreste. Og da bodde jeg jo i fosterhjem at the time, så det var liksom ikke noe, det var ikke noe «Hei mamma, jeg vil bare ringe for å si at nå har jeg hatt sex!» Det passet seg liksom ikke. Jeg brukte jo Ingunn en del, min gamle fostermamma. Hun snakket jeg jo veldig masse om, og jeg hadde jo masse spørsmål om sex, og jeg visste jo ingenting, jeg hadde ikke lært en dritt, ikke sant? Så her er den som skriver at jeg ikke vil bo hjemme. Jeg tenker jo at redselen for det er å såre mammaen din, kanskje. Og det forstår jeg veldig godt. Men hva med å prøve å finne andre måter da? Hvis du tenker hva er det som er problemet, prøv å få mammaen din til å bli med på tiltak for at det skal bli bedre for deg å bo hjemme. Det er nok mange barn og unge som ikke ønsker å bo hjemme. Nå vet ikke jeg hva som er ditt dilemma, hvorfor ikke du har lyst til å bo hjemme. Men hvis det på en måte er den eneste muligheten, så prøv å gjøre det så godt du kan. Prøv å, det er jo ikke din jobb. Egentlig at du skal trives hjemme. Det er jo foreldrene dine eller mammaen din som skal sørge for at du har det bra. Men det er ganske mange foreldre som ikke helt ser det, og som lever veldig i sin egen boble, som kanskje ikke helt... Ja, de tror at de gjør det beste for barna sine, og så gjør de egentlig ikke det. Du trenger kanskje ikke si at du ikke vil bo hjemme, men prøv å komme med forslag til ideer eller tiltak dere kan gjøre for at det blir bedre for deg. Hvordan vet jeg hva forskjellen mellom utflod og eggløsning er? Utflod er en væske som kommer fra kjeden og livmoren din, som er med på å rense kjeden for døde celler og bakterier og sånt. Så den er bare bra. So it's very important to have some utflod, yes. Utflod is bra, but it's not... You don't like the utflod, because it's a lot and it's sticked to your vagina from the panties and you when you walk. You get the sticky sound, but it's healthy and it's good, we have the utflod. Eggløsning er typ det samme, det er utflod det også, som kommer fra kjeden, og som løses ut nær mensen, som gjør at sæden kan, du hører det jo på ordet, eggløsning. Kjeden løsner eggene fra kjeden din, som gjør at da kommer sæden fort til eggløsningen.
og fort inn i eggene, og sånn at de kan bli befruktet. Det er derfor man skal være veldig forsiktig med å ikke bruke noen ting prevensjon når man er nær mensen og har eggløsning, for da er det mye lettere for deg å bli gravid. Så det er forskjellen. Her er det en som skriver at jeg ble seksuelt trakassert av et familiemedlem som 13-åring, og det er jo helt sykt. Og jeg tror det er flere som på en måte kan sette seg ned i 20-årene og bare sånn, oi, den hendelsen der husker jeg, oi, det var ikke bra. Fordi at det er det som er så jævla trist med å være ung og ikke ha forståelse som hva som skjer rundt seg, at det er veldig lett å bli misbrukt på den måten. Men en eller annen tror jeg det er viktig for deg at du snakker med, og kanskje når du blir eldre også at du kan ta det opp med henne. Men er det fordi at du er redd for at hun ikke skal forstå deg eller tro på det du sier, så kan det også være kanskje greit å ikke si noe, fordi at det på en måte åpner seg opp til den personen som du stoler mest på. Eller om du har en kjæreste du kan snakke med, eller noen andre, en annen voksen, helsesøster for eksempel, så kan hjelpe deg å på en måte bearbeide de tankene da. Det tror jeg er viktig. At jeg vil gå til psykolog og snakke om problemene mine. Jeg tror når en forelder hører det, så tror jeg ikke noe på at de går i fornektelse. Jeg tror heller på at de blir bekymret. Og det er bra at en forelder bekymrer seg hvis du sier at du ikke har det bra og vil trenger noen å snakke med. For da tar de deg på alvor. Det kan hende at hun har lyst til å på en måte høre selv hva du har å si, og at hun føler at du ikke trenger psykolog. Og når man er ung også, så kan det hende at man... Altså, det er jo ikke veldig uvanlig at man har ekstreme følelser når man er tenåring, og alt føles helt blåst. Men så trenger man heller ikke å prate med psykolog bare fordi at man har det dritt heller. Det er mange som går til psykolog fordi de bare trenger å sortere tankene sine, eller at de ikke har noen å snakke om hvordan det går i livet, på en måte. Så det må jo ikke være det at du har lyst til å ta livet ditt for at du skal ha en psykolog å snakke med, på en måte. Og det er jo noe du kan si til mammaen din for å backe opp historien din, eller backe opp den at du har lyst til å snakke med en psykolog. At du føler at ingen forstår, men at kanskje en profesjonell gjør det. Da. Jeg ønsker deg i hvert fall masse lykke til. At jeg tror jeg er bi, og please la denne være anonym. Alle meldinger som dere skriver til meg, som jeg deler på YouTube, er og vil alltid forbli anonyme, uansett om det står tiss eller jeg vil ikke leve mer. Men jeg synes det er veldig fint at du har funnet ut av hvem du er, og at du har akseptert det. Det er som regel de som står nærmest oss som det er vanskeligst å fortelle ting til. Jeg synes jo det er veldig trist at ikke du klarer å være åpen mot foreldre, eller mot mammaen din. Men jeg håper at du finner det riktige tidspunktet på side også, fordi at det er jo den du er, så før eller siden så får de jo vite det gjennom om du får deg en kjæreste av samme kjønn da. At jeg ikke klarer å lage mat på kjøkkenet når hun sitter der, det er fysisk og psykisk vanskelig. Er det fordi at hun kommenterer hva du spiser? Fordi fy faen, det er jo irriterende som faen. Sånn var det jo da jeg var yngre også, at jeg kunne være hos bestemora min for eksempel, og så skulle jeg lage meg en brødskive, og så er det sånn, åh, skal du ikke ha mer smør enn det? Du er så tynn at du knekker snart, åh. Så det var jo sånn, ja. Det var jo ikke et så stort problem. Er det litt sånn? Nå vet ikke jeg, du skrev ikke så mye, men god kommunikasjon er så viktig, og du trenger ikke alltid ha en perfekt samtale hvor alt er kjempefint og det er så mye forståelse. Men da vet hun det i hvert fall, da vet foreldrene deres i hvert fall hva dere tenker, og noen bruker lengre tid på å prosessere det, mens andre er ok med en gang, og det er jo selvfølgelig mest chill. Men det er bedre på en måte at foreldrene deres vet hvem dere er og vet hva dere tenker, i stedet for at dere hele tiden skal gå rundt og irritere dere. Det er ikke som om det er et forhold, og at hvis du klager for mye, så blir du slått opp med. Det er jo foreldrene dine. De kommer jo ikke til å avskaffe deg som barn, liksom. Så jeg tenker at go for it. Bare si rett ut hva det er, og hvis hun blir sur, eller whatever, så kan det at hun ikke tenker over det i det hele tatt. Da er det fint at hun bare får vite det. Oi, her var i helvete. At jeg tok 2000 kroner og skyldte på pappa, så de gjorde det slutt. Tør enda ikke si at det var meg. Jeg tror det er ikke din skyld. Hvis ingen par, ingen foreldre slår opp med hverandre kun på grunn av at noen har, eller den ene har tatt 2000 kroner, da er man ikke spesielt glad i hverandre fra før av, tenker jeg. Nå kjenner jo ikke jeg foreldrene dine eller deres situasjon i det hele tatt, men mange foreldre snakker jo ikke med barna sine om de problemene de har i det forholdet. Så jeg tror ikke du skal ta på deg den, at det er din skyld at de har gjort det slutt. Om kjæresten min hadde liksom stjålet 2000 kroner av meg, så hadde jeg jo for det første bare sånn,
du har en jobb, hva er det du... Så jeg tror du bare skal legge fra deg den tanken. Men jeg skjønner jo at du sitter med en del angst. Så jeg anbefaler deg at du setter deg ned og så sier du det til henne. Kanskje skrive et brev, og så dra og overnatte hos en veninne eller et eller annet. Så kan hun på en måte prosessere tanken. Mensen, punktum. Ja, flaks dere har meg da, som snakker om mensen og sånn. Men hvorfor tør du ikke å snakke med mammaen din om mensen? Mensen er jo supernormalt. Alle som er født med en livmor har mensen. Det og fødsel og sex er det mest naturlige på denne jord. Så jeg husker da jeg var yngre, da jeg hadde ikke fått mensen. Det var lenge før det, jeg var sikkert 10 år. Så husker jeg at kjæresten til pappa ikke kunne være med på svømming fordi hun hadde mensen. Jeg visste ikke hva mensen var engang. Så når jeg dro hjem til mamma, så sa jeg, hva er mensen? Og så husker jeg at hun syntes det var flaut, tydeligvis, fordi hun svarte ikke på det. Og det var bare... Men heldigvis så står det mye om mensen på internett. Man lærer forhåpentligvis om mensen på skolen, håper jeg. Jeg har drukket alkohol. Ja, foreldrenes verste mareritt før du er 18 år, egentlig etter du er 18 år også. Det er jo ingen foreldre som vil at barna deres skal drikke alkohol. Det som er positivt med å være åpne, eller sånn positivt, det er jo ikke positivt heller, men for deg som er 15 år, 16 år, har lyst til å drikke alkohol, så er det jo faktisk flere foreldre, selv om det er ulovlig, som heller velger å kjøpe drikke til barna sine, fordi at det er trygt, eller det er tryggere enn at de vet at barna drar på fest uansett hva du sier, og at de da får alkohol som kanskje ikke er så bra, eller at det er piller der oppi, eller at, ikke sant? Så det er flere foreldre. Jeg husker jeg hadde flere veninner som hadde foreldre som kjøpte alkohol til dem, og jeg var så misunnelig, men samtidig så er jeg veldig glad for at ikke det skjedde, men ja. Men jeg skjønner det. Jeg skjønner at det er ekkelt å si det. Om TikTok-brukerne min, lol. Men det også er veldig vanlig sånn når man lager seg en YouTube-bruker eller en Instagram-profil eller whatever, der du lager videokontent da. Altså, i starten da jeg begynte med YouTube, så var det flere av mine venner som ikke publiserte videoene sine på Facebook. Det var liksom markedsføringssiden før i tiden, holdt jeg på å si. Eller sånn for 4 år siden da, i hvert fall da jeg begynte med det. Og det var rett og slett fordi at de syntes det var så flaut. Og jeg kan forstå det. Det er jo som når du filmer deg selv, for de som ikke driver med YouTube til vanlig, eller driver med liksom hvor de filmer seg selv og hører, så er det jævla pinlig å sitte og se på seg selv. Jeg er jo kjempevant til det nå. Stemmen min inni hodet mitt er typ den samme som jeg hører på kamera, fordi at jeg har koblet de sammen, jeg er så vant til å høre meg selv nå. Men det er jo pinlig, fordi at man sitter for seg selv og prater, eller lager en dans, eller så jeg føler det. Og jeg tror det er ganske mange andre som også føler det. Om jeg kan ta med en gutt hjem? Nei! Det er jo mest synd for deg det da, at du aldri får gjort det. Det er bedre å bare spørre og få et nei, enn at du går rundt og lurer på det og hele tiden. At jeg hater måten hun reagerte på når jeg kom ut. Ja, og det er dessverre sånn, men da vet hun det hvertfall. Det er jo ganske mange foreldre som dessverre enda får sjokk når barna kommer ut som bifil eller lesbisk eller homofil eller trans eller whatever. Og det skal ikke være sånn. En forelder til en venn av meg reagerte også dårlig, men det tok kort tid før moren kom til seg selv og tenkte at, vet du hva, du er jo barnet mitt uansett, så fuck det. Sånn at jeg håper at hun tar seg sammen og at hun ser at du ikke er verdt å miste. At jeg har hatt sex i senga hennes, men ew, come on. Jeg skjønner at man kanskje kan sove der, men å ta med seg noen andre og knulle i foreldrene dine. Nei. At jeg føler alle i familien favoritiserer broren min. Ouch. Jeg har jo ikke søsken, så jeg aner ikke. Men det må være skikkelig, skikkelig, skikkelig dritt å føle det sånn. Men husk at det ikke er din feil. Du er kjempefin og flott som du er. Og det er ikke noe jeg bare sier. Men altså sånn, det kan ødelegge en så veldig, tror jeg. At man hele tiden går rundt og tenker sånn, hvorfor fikk ikke jeg den oppmerksomheten? Hva er det jeg gjør som er så galt? Det unner jeg deg virkelig ikke. Nå fikk jeg så vondt. Det er så viktig som forelder å vise like mye oppmerksomhet, være like stolt. Og det er dem nok også. Like stolt. Jeg vet ikke, er du eldre? Kanskje broren din går gjennom noe som du ikke vet, som de på en måte prøver å gjøre opp for. Det er jo spørsmål du får svar på da, om du tar det opp med foreldrene dine. Hvordan skal jeg hjelpe kjæresten min med sosial angst? Hva kan jeg gjøre? First of all, så synes jeg det er veldig fint at du spør, og at det her er noe du har lyst til å snakke med mammaen din om. Fordi det betyr at du er en empatisk person, som er veldig bra. Veldig bra å være empatisk. Hvis jeg skulle svart på den som selv har diagnosen, så ville jeg ha bedt om tid, respekt. Altså forståelse er ikke noe du kan. Han kan ikke be deg om forståelse, fordi det er ikke noe du forstår deg på, men han kan be deg om å respektere
at han plutselig ikke kan henge en dag fordi at han ikke vil eller føler det, og at du må bare kjenne på, ikke ta det personlig, fordi det trenger, altså det har ikke noe med deg å gjøre. Det er bare det at man trenger mye space når man har angst, fordi at man blir veldig fort sliten. Hvis han setter seg ned og forteller deg hvordan han har det, vis virkelig at du lytter og vil være der for han, fordi at det er veldig lett for en med angst å tro at mennesker ikke bryr seg. Så bare vis det veldig godt med å vise oppmerksomhet og bare være der på en måte da. Men det er veldig fint at du spør. Du er en fin person. At jeg ønsker å bli mor ung, 22-23, hun synes jeg bør vente til jeg er rundt 30. Selvfølgelig synes hun at du burde vente til du blir 30. Du vil alltid være hennes lille jente. Det å høre deg snakke om barn og få det allerede, er jo noe hun freaker ut. Hun får panikk. At hun skal bli bestemor nå. Nei. Men jeg synes det bare er fint. Du skaffer deg barn når du har lyst på barn. Så enkelt er det. Det er jo ikke det at hun vil frastå deg når du får deg barn, altså. Men det er nok noe hun sier fordi hun vil at du skal være økonomisk stabil, og at du er stabil generelt. Og det er man som regel når man er 30. Jeg er 27 nå, og jeg er enda ikke stabil. Så det kan jo ta litt tid for enkelte. Men jeg ønsker deg masse lykke til, og du skaffer deg barn når du er klar for det, og når du har økonomi til det, og folk rundt deg som kan hjelpe. Det vil man alltid trenge. At jeg vil begynne med tamponger, hvordan skal man liksom si det? Hvis du bruker bind, så kan du jo si at mamma, nå har jeg brukt bind en stund, og jeg har bare lyst til å prøve tampong, hvordan det kjennes, fordi jeg synes det kan bli litt klisset i trusa med bind, fordi det er det jo ganske mange som syns, og det er grunnen til at jeg bruker tampong i stedet for bind, fordi at bindene, det rasler litt når du går, det blir litt klisset og veldig klamt da. Så du kan jo bare si det sånn, at jeg har lyst til å bare prøve OB. Sier du til henne at det føltes mye bedre, hvis du syns det er mye bedre. Hvordan skal jeg takle kjærlighetssorgen? Uff, du. Kjærlighetssorg er det verste man kan gå gjennom, typ. Man føler at man aldri kommer til å elske noen igjen. Man har så mye internt med en person. Men så klisjé og så teit det bare høres ut, så går det over. Og det går fortere over jo mer du gjør det til selv. Men i de kjærlighetssorgene som jeg har hatt, så har det vært veldig viktig for meg å kjenne på den sorgen. Og kjenne at dette er en person jeg har vært glad i. Bortsett fra det siste forholdet, hvor dusten var utro, da gråt jeg bare fordi jeg var sint. Men hvis man har et fint breakup da, det er jo på en måte, det er det verste. Det beste om det skal bli slutt er jo at noen har utro, så kan du jo bare, vet du hva, fuck deg. Men det er viktig å kjenne på sorgen, og det er helt ok å gråte og spise is i 3 uker. Men prøv å finne deg en dato hvor du tenker at nå er jeg ferdig, nå skal jeg ut og leve livet mitt igjen. Vær forsiktig med å flørte med noen andre, selv om det kan friste å ha noen å snakke med. Men hvis du bare gjør det for å komme over eksen din, så setter du følelser i noen andre igjen som kanskje får følelser for deg, og så bare bruker du den personen, så vær veldig forsiktig med det. Man skal ikke leke med andres følelser heller. Men det er helt ok å være lei seg, det er helt ok. Men det tipset jeg vil gi er å slette, blokkere fra sosiale medier. Fordi det er vanskelig, men det blir mye verre å komme over noen hvis du kontinuerlig ser dem på sosiale medier. Så jeg anbefaler deg å fjerne personen. Bare sånne 6 spørsmål om livet hennes når hun var ung, men ja, jeg føler den. Og det er flere som også skriver det. Når hun mistet dommen og alt det der, og jeg føler den. Det er masse jeg har lyst til å vite om, men samtidig ikke. Så det er litt sånn, ja. Jeg tror det er best for deg at du ikke vet. Yes, dere, men da har jeg sittet og spilt en video i 59 minutter, så jeg tenker at jeg gir meg for denne gang. Det kom inn veldig mye mer spørsmål og ting som er veldig seriøst. Veldig mange av de spørsmålene som jeg tok med nå har også blitt nevnt flere ganger, så jeg håper at det er ting som treffer flere av dere. Hvis dere vil ha en del 3, så gjerne skriv i kommentarfeltet, så fikser vi det på 0,niks. Eller jeg skal ikke si det, fordi jeg er veldig dårlig på YouTube for tiden. Men gjerne skriv også i kommentarfeltet hva slags videoer dere har lyst til å se fra meg fremover. Jeg har en hel liste på mobilen over bra YouTube-ideer. Jeg må bare få surra meg til å få gjort det. So yes, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe and click on the bell. Altid hatt så lyst til å bare bli en amerikansk YouTuber. Hello guys, what's up you guys? What's up you guys? What's up you guys? What's up you guys? Hello guys! What's up you guys? Men jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, så gir den en tommel opp. Og så snakkes vi in the next video. Love you guys. Love you guys. Love you guys.